Hei folkens, Marver her, og velkommen til første video i Marvers julekalender 2013. Og i dag så har vi den ultimate reisen-video, og vi startet episoden med at vi henter inn en ny høyre midtbanespiller, som er Arnautovic, i håp om å få styrka litt av det offensive, og han kjøpte jeg for 500 coins, som er veldig bra for en såpass god spiller, synes nå jeg. Så her ser vi laget foreløpig. Begynner å ta brukbart med form. Vi har 65-66 i kjemi, men ikke så bra som motstanderen vår som vi kommer opp imot. Han har et fullt nederlandsk lag, og ganske mye bedre kjemi enn oss, og et ganske mye bedre lag også, egentlig. Men det betyr ikke at vi ikke skal kunne gi en kamp, og allerede etter 2 minutter så spiller vi gjennom Ba her som kjemper seg til ballen og er iskald i avslutningen og setter inn 1-0. Og det her er det jeg liker med Ba. Han fortsetter å springe og prøve å jobbe til seg ballen, og til slutt så kan jeg at han faktisk får det til som han gjorde her. Og så satt han ballen i mål. Men det betyr veldig lite, for Elia skårer for han etter 12 minutter spilt, og da står det 1-1. Og Ela er en sinnssykt god spiller. Jeg har han i et av bonuslagene mine, så jeg vet hvor god han er. Så jeg må bare passe på han enda litt bedre. Men her så spiller vi gjennom Lukaku, som chipper ballen over keeperen. Og det var rett etter at motstanderen min hadde skåret. Så det betydde utrolig mye å bare gi han en rett i fleisen igjen. Men 25-26 minutter spilt, så legger han inn ballen med et brassespark til De Jong, som setter inn 2-2. Og det var en forholdsvis jevn kamp. Det var liksom når det ene skåret, så skåret den andre, og det bølget veldig frem og tilbake. Og det er det som er litt artig av kampen, selvfølgelig. Selv om det irriterer å slippe inn mål, sånn som det er også. Det var et ganske fint mål. Den tar kastet og brassesparker ballen inn i feltet og hedder den inn. 79 minutter spilt, så stjerner vi ballen med Arnautovic, som legger ballen inn til Holtby, som hedder ballen i mål. Og Arnautovic gjør jobben, så sørger for at vi tar ledelsen i det 80. minutt. Og det er en bra start på hans første kamp i klubben vår. Og kanskje holde inn, det gjør det faktisk, og vi vinner. Jeg tror vi vinner vår første kamp i online seasons i den kampen her. 2-3. Uansett, vi får med 3 utrolig viktige poeng om vi skal klare å rykke opp fra 10. divisjon. Vi får i hvert fall 442 coins, som ikke er så mye, men ok. Vi så vel på sjansestatistikken at han kanskje burde ha vunnet. Han hadde flere sjanser, men det driter vi. Vi får med oss at vi har 4 poeng, og vi har 4 kamper igjen i det vi møter det her. Serie A-laget er et sinnssykt bra Serie A-lag, og for det er sånn, jeg gikk inn i kampen her, så forventet jeg ikke 3 poeng. Håpet kanskje på 1 poeng, og ja, hvis jeg fikk med meg poeng hele tatt, så var jeg egentlig heldig. Men vi får se hvordan det gikk. 20 minutter spilt, så blir vi taklet her. Jeg lurer på om det var Konstant som taklet Lukaku. Ja. Og jeg vet ikke helt om dere er frispark. Fikk ikke skjedd repris, men dere kan i hvert fall skru tilbake tida og se. Jeg velger i hvert fall å ta frisparket med Holtby, for jeg tror kanskje han er litt bedre frisparktaker enn Arnautovic. Men det lønner seg i hvert fall, for vi skårer på frisparket her. Og jeg tror det er ikke det første frisparket jeg har skåret på, men det er i hvert fall det første i serien her. Holtby virker som en veldig bra frisparktaker. Jeg så ikke helt på statsene hennes, men jeg vet at han er veldig bra på frisparket i virkeligheten, og var egentlig derfor jeg valgte å ta med en. Bør kanskje ikke følge logikken i virkeligheten kontra FIFA, men jeg gjorde noe her, og det lønte seg i hvert fall. Så det var i hvert fall bra det. Her får i hvert fall motstanderen min rødt kort ikke så lenge etter målet mitt med Benatia. En hodeløs takling egentlig. Jeg lurer på om jeg faktisk kanskje treffer litt ball. Men uansett, hvis du takler sånn i virkeligheten, du har egentlig ikke så mye mening om å ta ball når du går inn rett bak en sånn som dere her. Så det er muligens fortjent rødt kort i hvert fall. Men like etterpå der igjen så skårer vi med Lukaku på et ganske fint brassespark. Det var et veldig bra innlegg, og det var et mål som jeg var brukbart fornøyd med. Lukaku er utrolig god til å posisjonere seg innenfor boksen, og det er kanskje det beste med Lukaku. Og det er jo nesten spill sweat med han og bare legge inn. Så det skjer, han er på plass der jeg legger inn, og det er veldig bra. Vi får i hvert fall en corner her. Holtby slår inn mot Diakite, som vinner duellen, og keeperne må frem med en vanvittig bra redning for å holde det til 2-0.
Men nei, så stjeler vi ballen med Finn Bogason, og vi finesser ballen til 3-0 rett før pause. Og før kampen, som sagt, så hadde jeg ikke tenkt meg at jeg kunne klare å få med meg 3 poeng fra kampen her. Men det ble ganske mye lysere. Jeg tror kanskje han ble litt preget av at han fikk rødt kort, men uansett, her setter Arnautovic inn sitt første mål for klubben, som er utrolig bra. Han er der han skal være, og setter den i returen. Og da står det vel 4-0, stemmer. Og vi skyter i stolpen her, og på et eller annet vis så får vi faktisk inn ballen. Det var en litt lucky kamp her, men vi tar i hvert fall 5-0 med Lukaku her. Det var mye som gikk min vei i kampen her, det må jeg bare si. Og jeg er utrolig takknemlig når jeg spiller mot et såpass bra lag som er det jeg møtte, og klarer å slå han i hele tatt. Men på slutten så spiller jeg egentlig ganske sweaty, rett og slett for å score flest mulig mål, og igjen få med seg flest mulig coins fra kampen her. Det er veldig viktig, så jeg får fortsette å bygge på laget mitt. Men vi vinner til slutt 6-0 etter at han fikk det røde kortet, og vi får med oss 2 seire i episoden her, som er utrolig bra, og det er jeg veldig godt fornøyd med. Vi får med oss litt coins, men det var slutten på episoden her. Legg ned like hvis du likte den, abonner for å få med flere videoer fra julekalenderen min og serien her. Så snakkes vi igjen senere. Ha en fin dag videre. Ha det bra.